Jeg er her med ny dykkergruppa. Vi er i Solsiden Marina akkurat nå. Vi er og plukker opp alt der rusk og rask vi finner, tror jeg. Akkurat i dag så har vi funnet handlevogner, mye plast, en del metall og sykler og sånne ting som egentlig folk bare, jeg vet ikke, bare for artig eller fordi at kjernen er bedre plass å gjøre av. Bare hive til marina. Av og til så kan vi finne andre ting, sånn som batteri eller litt sånn mer ting som er farlig å være i sjøen. Men det har vi ikke funnet i dag, og det er bra. Og vi hadde jo egentlig ikke kunnet gjort det uten god støtte fra kommunen, renholdsverket, NDF. Det er utrolig mange som er med å hjelpe til for at de skal få til det vi gjør.